Trønder har vært suveren så langt denne sesongen, og har vunnet renn etter renn i verdenscupen. Men i et tett konkurranseprogram er det et mål som troner over allé denne sesongen, OL i Pyeongchang i februar. Ny bragd, nå er Klæbo historisk. Dropper konkurranse, når Tour de Ski begynner 30. Desember, blir det uten Johannes Høsflot Klæbo. Han skal isteden bruke tiden på trening. For å være best mulig rustet til det braket løs i Sør-Korea i februar, har Johannes Høsflot Klæbo, sammen med sine rådgivere, bestemt seg for å droppe Tour de Ski. Hans siste renn i 2017 blir dermed i 10 og 15 km i Toblach neste helg. Jeg har lyst til å gå skirenn. Toblach har vært et åpent spørsmål hele tiden. Det er en vurdering på hva som er best for totalen, sier Klæbo til VG med OL i tankene. Klokken 13.45 går herrene 15 km i Davos uten Klæbo. VG følger rennet direkte. 21-åringen har sammen med sprinttrener Arild Monsen og morfar Kåre Høsflot bestemt at han skal gå verdenscup i Toblach, 16-17. Desember, Dresden, 13-14. Januar, Planica, 20-21. Januar, Åsifeld, 27.–28. januar, og NM på Vang, 11-14. Januar, OL begynner 9. Februar. Arild, morfar og jeg ble fort enige om at dette er den beste løsningen for meg i år slik utviklingen nå har vært, uttaler Høsflot Klæbo i en pressemelding fra Norges Skiforbund. Les også, her startet Klæbo-eventyret. Rosa briller, rosa staver og rosa drikkebelte. Klæbo hevder han kjører stil i skisirkuset. Artikkelen fortsetter under videoen. Klæbo skal følge verdenscupsirkuset videre til Toblach for så å legge inn en god treningsperiode i jule- og nyttårshelgen. Vi har vurdert totalbelastningen for Johannes. Nå er det viktig med rett konsumering, og ikke overforbruk, av både konkurranser og trening, sier sprinttrener Monsen i pressemeldingen. Derlig om juvelen, aldri sett noen som Klæbo før. Martin Jonsrud Sundby begynner å gå tom for superlativer når han skal beskrive 21-åringen. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.